Vi har byttet ut Petter, ishockeyspilleren Petter, som veldig eksplosiv, med utholdenhetseksperten Mats Matsgaard. Og Mats, du jo trener I Konnerud, du trener Kristine Skistad Stavås, som jo på rekruttlandslaget. De fleste som følger med I utholdenhetsidrett og langrenn Norge vet hvem hun Og grunnen til at du står her nå, og ikke Petter, det fordi at du, I og med at du har den kreden på langrenn, og du jobber I treningspartner, produktansvarlig der, så tenkte jeg at du kunne vise hvordan vi kan bruke denne maskinen som kan brukes til omtrent alt. Petter mener han kan bruke den til over 180 øvelser. Hvilke av de øvelsene kan brukes til langrenn spesifikk trening? Ja, det jo helt riktig. Vi kan jo bruke Kaiser-apparatet her til en rekke øvelser. Og spesielt rettet mot langrenn så tenker jeg på dette med kraft og eksplosivitet. Altså mot hurtighetstrening I det vi gjør utendørs. Vi langrennsløpere trener jo mye basistrening, hører man om, maksimal styrke, eksplosiv styrke, men her har du på en måte et produkt hvor du kan gjøre veldig mye spesifikt, samtidig som du faktisk måler kraft og styrke. Da. Ja, for det jo ikke akkurat målbart langrenn som, man tenker ikke på langrenn som målbart, altså I sykkel så har man det watt og watt ja. Per kilo, men nå med det apparatet her så får du det jo I langrenn også. Yes, her får du jo watt per kilo, du kan jo vite kroppsvekta di og se på en måte hva du genererer I et stavtak, maxwatt, snittwatt av en serie du kjører og så videre, og må på den måten måle kraften din. Da. Og det som du sier at vi har jo veldig lite måleparameter I langrenn. Vi bruker jo puls, vi bruker laktat, vi kan bruke hastighetsmålere på hurtighetstrening, men det ulikt underlag og føreforhold forandrer seg, og vi går på rulleski, vi går på ski, altså snø, asfalt. Det masse variabler I langrenn som gjør at vi ikke har disse wattpedalene man har I sykkel sånn sett. Da. Nei, det med watt I langrenn på en måte, det trodde ikke jeg skulle komme da. Nei. Men her går det faktisk an å bruke det. Her har du muligheten, ja. Å finne de riktige øktene og kjøre noen standard som faktisk kan se at du måler framgang kombinert med andre tyngre styrkeøvelser, tror jeg genialt verktøy da. Du kan jo, Mats, vise oss litt. Her har vi satt på, nå har vi byttet ut, satt på langrennshåndtak. Det handler om å gjøre det så spesifikt som mulig. Så, det noe drag I kroppen din, eller? Det brukbart, men... Få se, Mats. Kom igjen nå! I håndtaket, få kjør på! Takk skal du ha. Vi ser om det noe kraft igjen. Trykk på startet da, så får du gi meg litt motstand. Nei, hva skal du ha? Nei, du bør gå på 7. Jeg går over 7,5. Ja, det 7, ja. Vanja. Kom igjen, Mats. Kjør på! Kom igjen! Der, ja! Bra, Mats. 1517 watt, 1670, 1797, 1821 watt. Der vi oppe på spurten I Tour de France watt. Det veldig bra, og de alt I armene dine, Mats. Det jo knallbra. Ja. Du har mer trøkk I armene enn andre Greipel har I beina. Det klasse. Ja, litt trøkk igjen enda. Men her får du jo muligheten til å se, som du nevnte nå, da. Da får du jo se hva jeg genererer I makswatt. Ja, det kan jo være veldig individuelt fra utøver til utøver. Kanskje en utøver har et mål om at jeg skal bli hurtigere denne sesongen her. Men den vet veldig lite om hvor mye kraft klarer jeg å generere I et stavtak. Og hvor lenge klarer jeg, når du ser på set reps, hvor ofte ligger jeg opp mot 100% av makspoweren min. I for eksempel et hurtighetsdrag. Kan det også være interessant å bruke dette til. Da. Det litt sånn, du aldri bedre maksnivået ditt, og da kan du se om du får økt det, og så får du se hvor ofte tett ligger du til ditt i løpet av en spurt. Kjøre noen faste set reps, det må man finne litt formen på selv, men det å ha noen standard tror jeg veldig, veldig greit. Takk skal du ha, Mats. Bare hyggelig.